Hei. Solgte vi ned? Skal vi ta en kjapp tur, eller? Før jeg leverer den? Jeg har butikken her, vet du. Kom igjen, da. Hvordan er formen, da? Bli med, da. Det kommer en kunde. Se senere. Hei. Fin bil du har i dag. Ja, 9 kroner. Takk. 1 krone tilbake. Nei, det er greit. Tar du med 4 øl til oss? Hvor mange har du signet nå? Jeg ble en fjerde denne måneden. Nå må jeg ha en assistent snart. Bravo, Jonas. Det er ikke hver dag vi selger en A8. Hvordan har du fikset det? Han satt litt langt inne, men jeg kastet inn en skiboks mot slutten. Skiboks? Midt på sommeren? Akkurat. Så det var derfor han fikk det rimeligere, altså. Rimeligere? Det er jo over 1 mil, da. Se hva du fleiper. Du har gjort en kjempedeal, Jonas. Det blir jo bra med kroner på meg, også. Ja, vi snakket vel om 1%, gjorde vi ikke det? Ja, det var jo heldigvis 2. 2% provisjon? Da må jeg ha vært i veldig godt humør den dagen. Tror det. Men du, Gerhard, du har ikke gjort et sånt sku på en stund, har du vel? Nei. Du, forresten, har du ordnet med den kontrakten? Ja, ja, den er helt på topp, den. Ja, jeg leverer bilen i morgen tidlig. Nei, takk. Du, jeg sa nei takk, forstår du? Nei, no, njet. Prøv swahili. Nei takk, du kan gå. Kom igjen, gi han en tid, da. Kjøp en bukett til mannen, da. Nei, jeg kjøper absolutt ingenting. Du, vi er ikke interessert, forstår du det? Jeg forstår ingenting. Kom hit. Dans. Jo, kom der. Dans for oss. Jo, jo, dans, altså. Du har havnet i feil bransje, du, Jonas. Feil bransje. Sånn, ja. Se da! Hei! Hallo! Jonas, hvor er du nå? Jeg leverer bilen. Du må komme tilbake hit med en gang. Hva? Kunden venter? Jeg kan ikke si noe på telefonen. Du må bare komme. Ok. Ja, jeg kommer nå. Ja. Ha det. Det var du som kjørte den A8-en i går? Ja. Hvor lenge da? Det var til slutten av dagen. Prøvekjøring? Ja, selvfølgelig. Men ikke etter jobben? Nei. Noe galt?
vært en ulykke. Bilen? Du, Jonas, dette her er alvorlig. En gutt ble påkjørt i går ettermiddag, sjåføren stakk av. Et vitne har fortalt til politiet at det var vår bil. Greit, dette her må det ryddes opp i så fort som mulig. Hei. Har du bilnøkkelen? Ja. Da har det skjedd noe der. Er det en ulykke? Ja, jeg vet ikke mer. Ulykke? Ja. Men du, jeg må stikke. Jeg har et møte med en kunde i byen. Dette er alle nøklene. Ja. Vi er nødt til å beslaglegge bilen i forbindelse med etterforskning. Ja, selvfølgelig. Dere er sikre på at det er denne bilen? Den har du vært for sikker. Men som jeg fortalte tidligere, så har vi altså et vitne som har gjenkjent bilen. Han som solgte bilen må komme ned på politistasjonen så fort som mulig. For da har vi en forklaring. Hvordan går det med gutten? Han ligger i koma. Hvor ble det av Jonas? Kunne vært i byen. Ja, det var jo dårlig timing. Hei, det er Jonas. Ja, jeg er her. Ha med bilen. Ja vel? Men jeg kan vente, jeg. Ok. Vi kan møtes i morgen, kanskje? Det er kjempeflott. Hei, da ses vi i morgen. Hei du. Hei, hei. Er du politi? Nei. Jeg så alt sammen. Så alt? Ja, bilen som kom, sammenstøte, bremsingen, bilen som forsvant. Jeg så alt sammen. Du ser sporet til gummi der. Det er jo vanvittig. Etterlate en liten gutt på den måten. Var det noen andre som så det? Nei. Det var ingen andre her. Bilen passerte meg i full fart. Altså, gutten kom derfra, bilen kom derfra, han går ut i veien, bilen bremser, og gutten ser jo at han kommer til å bli truffet. Jeg ser at gutten ser det. Gutten forsøker å snu, men det er for sent. Bilen treffer han. Gutten faller. Men så du sjåføren? Nei, det gikk for fort. Hva slags bil var det? Det var en stor bil. Ja, men hva slags merke? Det var en tysk. En Audi? Ja. Nettopp, det var en Audi. Du? Har ikke jeg sett deg før? Tror ikke det. Du minner meg om noen. Ja vel? Ja, det er helt sikkert, ja, at du minner meg om noen. Nei, du tar feil. Jeg tar aldri feil. De tok fingeravtrykkene.
Det var du som kjørte bilen sist. Det er jo normalt at du snuser litt. Ja, jeg selger biler, ja. Det er liksom jobben min. Hva er det som foregår, Jonas? Kan du fortelle meg det? Mener du? Hvorfor stakk du av da politiet kom i går? Ja, den avtalen med en kunde i byen. Det har jeg hele tiden. Det er ikke bilen vår. Hvordan kan du være så sikker på det? For han vitne. Han tar feil. Rett og slett. Tok jo nummer av bilen. Det er noen som har kjørt den etter meg. Hvem da? Politiet ikke kommer til å slippe oss her, så vi må se om vi kan... Fikk du ringt forsikringen? Ja, de sender en fyr opp i morgen for å se på det. Greit. Er du sikre på at det er ingen andre på huset her som har lagt merke til noe? Jeg snakker med verkstedet. De vet ingenting. Jeg har snakket med bruktbilgutta. Og de sier at alle var ute klokka fem, så... Jonas? Jeg har fortalt alt, jeg er spent. Dere sitter ikke her og sier at det var jeg som kjørte den gutten? Er det dere tror? Vi tror ingenting, Jonas. Vi prøver bare å forstå. Men det er ikke bilen vår. Vi kaster bort tida. Dette her er et komplott fra Iversen. Hva er det du sier? De prøver å knuse oss. Dette her er et komplott. Nå må du ta deg sammen, Jonas. Dette har ingenting med konkurrenten å gjøre. Men gutten kommer seg på beina igjen. Du vet ikke, du. Hva da? At gutten ligger i koma. Iversen, du liksom. Men de har jo ikke noe bevis, har de det, da? Nei. Men de har et vitne, og ikke glem at det dreier seg om et barn. Ja. Har du hørt hvordan beboet mener? Jeg vet ikke. Nei. Jeg kan ikke tenke meg at det er noen på jobben som har noe med dette, da. Nei. Dette kommer til å ordne seg. Måtte du være så bekymret. Det går bra, det her. Der er du. Jeg beklager. Kaffe? Kaffe? Mm. Jeg har fått nok kaffe. Jonas? Prøv å være hyggelig. Ja, det er aldri for sent. Vent litt. I går var jeg på plass, og da var det du som aldri kom. Jeg kan godt handle et annet sted. Vet du hva? Gjør det du. Det er samme for meg. Er det sånn dere behandler kunder her? Jonas!
Dette beklager jeg virkelig. Ja, det synes jeg vi skal. Det er ikke normal. Ja, det... Ja. Ja, Jonas... Vi har funnet dine fingeravtrykk foran på støtfageren. Og på en sprayboks. Som vi tror er brukt for å skjule skadene. Vi mener nå at du er hovedmistenkt i denne saken. Men hør her... Jonas. Ja, du må komme ned på kammeret i morgen tidlig. For ny avhør. Men jeg kan forklare alt sammen. Jeg tok en ekstra tur med bil. Jonas, vent litt. Det er bare så dumt og enkelt. Jeg stoppet for å kjøpe noen grønne epler, og da jeg kom ut av bilen, så var det så trangt der. Og så kom jeg inn i den andre bilen i... Situasjonen har forverret seg, Jonas. Gutten er død. Det at du er mistenkt betyr ikke at vi skal arrestere deg. Men du må holde deg i nærheten. Og vi får ikke noe resultat fra de prøvene før det har gått minst 10 dager. Han hadde all verdens tillit. Og sånn er det dritten med forsikringen. Hei, hei. Der har vi han. Hei. Det tok sin tid. Hva skjedde? Jeg tok bussen. Bussen? De tok lappen din? De har jo ingenting på meg. Det er bare spekulasjoner og antakelser. Det er bare tull. Bare tull? Vi mistet kunden din i går. Det har vært mye det siste. Men jeg skal skjerpe meg, det lover jeg. Jeg synes du skulle ta en liten pause her, Jonas. 4-5 dager, bare for å slappe av litt. Du har jo mye press på deg. Ja, men det kommer til å gå bra. Bra? Du har jo ikke lappen engang. Men det er jo bare midlertidig. Bilselger uten førerkort? Men jeg finner alltid en løsning, gjør jeg ikke det? Vet det, men jeg synes det hadde vært bra hvis du tok deg litt fri til alt dette her løser seg. Jeg trenger ikke ferie. Ikke ta det sånn, Jonas. Jeg synes bare det hadde vært det beste for alle her. Alle? Jonas, vi støtter deg. Det er bare snakk om noen dager. Faen, du, nå er det nok. Vi må jo prøve å rydde opp. Vi er nødt til å ta noen beslutninger, ok? Dette her er ikke noe hyggelig, men det er sånn det er. Og hvis du spør meg, så synes jeg at du skal ligge litt lavt. Du, har du inget bra bilutbud i dag? Hvordan det? Ja, en rimelig og god bil, som ikke er for dyr. En rimelig god bil? Ja, jeg bare frågar. Jeg selger ikke biler for tiden. Du, låt den være. Jeg bjuder. Det er en gåva fra meg. Varsågod.
sa til Espen at jeg hadde behov for å ta noen dager fri. Han sa at jeg kunne gjøre som jeg følte for. Men jeg orket ikke mer. Herregud, dette er jo helt absurd. Du skal få skylda for dette, bare for at du solgte den bilen. Og hvis det var meg? Men Jonas, det var jo ikke. Og vitne da? Han kan ha snakket usant, han kan ha sett feil. Det finnes jo tusenvis av sånne biler. Ikke som den der. Ikke som min. Det er din bil. Jo, jo, det er min fordi jeg solgte den. Folk passer ikke godt nok på ungene sine, vet du. Hva har du tenkt å gjøre nå, da? Hvorfor må vi ta bussen nå, pappa? Bra bytte litt. Kan vi ta bilen i morgen? Nei, jeg tror ikke det. Jeg liker ikke bussen. Men sånn er det. Hvorfor vil du ikke kjøre bilen? Jeg er lei av bilen. På skolen sa de at du skulle i fengsel. Hvem har sagt det? To gutter. Men hvem? Jeg kjenner dem ikke. Du må ikke høre på dem, Alexander. Ok? Det er bare tullprat. Skjønner du det? Ok, kompis. Mm. Bare gå du, pappa. Hva stopper du? Bare kjør videre. Hei. Hei. Var det? Jo. Til begravelse. Til? Gutten. Yes. Det var veldig trist. Det var masse folk. Det var helt fullt. Folk sto langs veggene. Og musikken og talen. Forferdelig. Jeg har også alle ungene. Men noen måtte jo stille opp. Ja, men du var ikke redd for at... Hva gjør du her nå? Han har vært i begravelse til gutten. I begravelsen? Er det blitt gjestbrød nå? Dette er en politisak.
tenkte ikke på firma, da. Jo, Espen. Det var jo firma jeg tenkte på. Jonas, forsiktig nå. Jeg kan jo ikke stille for deg hver gang. Hva mener du? Ja, du er jo kjent for å gi litt for mye gass, blant annet. Det var jo bare småtterier. Småtterier? 100 i 60-sonen, det kaller du småtteri. Jeg betalte bota selv. Ja, det skulle bare mangle. Men ikke glem at du beholdt den lappen fordi jeg tok en tur på politistasjonen. Den her inneholder masse fuktighet. Gir masse fukt til leppene. Den har også bidronningsgelé, som gjør at den sitter lenge. Og den har en pleiende effekt. Den her tror jeg er veldig fin til deg. Du har en nydelig tegn. Skal vi se. Du kan prøve den i speilet. Så. Unnskyld meg et øyeblikk. Hei. Politiet har vært her. Hva? Ja. Her? De har stilt meg masse spørsmål om hva du gjorde den kvelden. Stilt spørsmål om oss, og det virker jo som de tror at det er deg, da. Men det er tull. Visste du at firmaet har anmeldt deg for tyveri? Tyveri? På bilen. Unnskyld. Jeg tar den her, ja. Ja. Der er du, Jonas. Kom inn. Du, jeg forstår veldig godt at du har opprørt, men jeg skal ta og forklare deg alt sammen. Tyveri? Vent litt. Altså, firmaet var nødt til å melde den bilen stjålet på grunn av forsikringen. Det skjønner du ikke, sant? Anmelde meg for tyveri? Sett henne, Jonas. Bilen var helt uten skade, men den ble funnet igjen på vår parkeringsplass, og en gutt ble drept med den bilen. Og du vet veldig godt hva som skjer i sånne saker, ikke sant? Forsikringen dekker ingenting. Alt ansvaret faller tilbake på oss, og derfor så var vi nødt til å anmelde. Men det skal du vite, Jonas, at så fort vi finner den drittsekken som stakk av, så trekker vi selvfølgelig hele anmeldelsen tilbake. Dette her er rent midlertidig. Stol på meg. Stol på deg. Du, hør her. Husk nå på at det er du som har viklet deg inn i denne faenskapen her. Det er ikke meg, det er ingen av de andre her, det er du alene. Og etterpå spiller du offer, forsvinner, tar deg fri. De har ikke bevis mot meg. Det er spekulasjoner, antagelser. De har ikke et snev av bevis på meg. Hør her, gutten min. I livet så er det sånn at når man er ute i hardt vær, så beskytter man seg selv. Vet du hva? Jeg har vært lei av dette drittstedet ditt lenge. Jonas? Har du funnet ut av dem anmeldelsen, eller? Jonas, har du snakket med dem på jobben? Har du fått sparken? Nei. Det var jeg som gikk. Hei, Jonas. Hei. Sorry, jeg måtte ta meg en kunde. Hva vil du ha? Kaffe. Kan jeg få to kaffe? Ja? Ja. Hva da? Hva skjer?
på jobben? Politiet har vært her flere ganger. Ingen skjønner noen som helst av hva som skjer. Driv på siden og oppsøker deg? Nei. Du skulle ikke lage slik bråk, Jonas. Det øker bare mistanken. Kunne du ha gjort noe med den mistanken? Hva da? Forsvart meg, kanskje? Ja, men du er skyldig, jo. Tror du virkelig det? Naturligvis gjør jeg det. Ja, hvem kan det være, da? Ja, det aner jeg ikke, jeg. Men kanskje det er deg? Ja, du er ikke den typen som går rett hjem etter jobben. Stille og rolig. Så prøv deg, Jonas. Ja, men hvis det ikke er meg, så lurer jo folk på hvem det er. Og du sier at det ikke er meg, så kanskje det er deg. Ja, det stemmer. Jeg parkerte bilen 16:30. Jeg hang nøkkelen i skapet. Og etter det så traff jeg Espen i gangen. Han var kjempefornøyd fordi at vi hadde solgt bilen, så han inviterte oss alle sammen på puben. Da etter klokka 17 så er det ingen andre på jobben unntatt deg. Ja, så du får lyst til å teste bilen, vise deg frem. I begynnelsen så tar du litt mer råd. Men så er det full fart gjennom byen. Du driter i alt. Så er det en stille gate. En liten gutt. Så pang. Ikke et menneske å se. Så i løpet av et sekund så tar du avgjørelsen. Du stikker av, Gerhard. Likte du ikke den versjonen? Har du hittat något? Nej. Och du då? Ja, jag ska gå vidare i mina studier. I vad då? I arkitektur. Yes. Du, har du lust att ta en kopp kaffe med mig? Jeg har det veldig travelt, men... Ja, litt stund bare. Ja. Ja. Altså, du er arkitekt? Ja, jeg har studeret i 4 år. Ja, nå vil jeg lese videre. Jeg er veldig motiveret. Det er vel ikke så lett å
skaffe seg jobb som arkitekt. Nei, nei. Jeg er så trått på den små jobben. Varför har du slutat sälja bilar? Det är ett fint jobb. Jag är beskyldt för något jag inte har gjort. Kan jag fråga vad det var? En gutt blev påkört och chauffören stack av. Vad hände sen? Skjuss. Kom inn. Fjädring är förstånd. Avgåsåret måste bytas. Jag behöver nya däck. Ja, det elektriska systemet. Det är inte världens bästa. I Irak hade jag fått ett bra pris. Men inte nog till en biljett tillbaka till Norge. Tack för att du kör mig hem. Är du säker på att du kommer fram? Har polisen hittat han som körde? Nej. Har de inte funnit han till nå så finner de han aldrig. Förr eller senare hittade de ett spår. Du vet, alla människor lämnar spår efter sig i livet. Spår som skapar bevis. Och dessa bevis hinner alltid ikapp oss. Etterlatt en gutt på 8 år. Ja, den lilla pojken är hos Gud nu. Man måste tänka på de levande som inte har den trösten. Gutten hade kanske inte lyst att komma till Gud så tidigt.
Det er ikke vi som bestemmer. Det er litt for lettvint å blande inn Gud. Ja, kanskje. Jeg tenker heller at han er hos Gud når han ligger og ruttner i et hål. Takk for turen. Det er Jonas. En liten souvenir. Takk skal du ha. Ha en bra kveld. Du. Vi ses. Sover Alexander? Ja. Hvor har du vært? Jonas, ikke ta det her ille opp, men... Men jeg har tenkt... Jeg trenger bare tid til å komme meg igjen. Er den ikke fin? Hva som kjørte deg hjem? Ja, det er en som jobber på en grønnsaksbutikk nede i byen. Han har egentlig tenkt å bli arkitekt. Han er kurder. Og jeg traff han på NAV. Du og en kurder. Kjenner han ikke. Nei, men som sagt, jeg har snakket med foreldrene mine, og de vil hjelpe oss. Jeg ringte Gerhard. Og? Han sier at du ikke vil ha noe med noe. Ikke bland deg opp i dette her. Han mener jo at du kan komme tilbake på jobben når du vil. Kan du være så snill og gå og snakke med Espen? Du holder med dem nå. Du ringer rundt. Du spionerer på meg. Nei, men du gir deg hva du driver på med. Du forteller jo til meg hva som skjer. Jeg forteller alt, jeg. Du har jo ikke fortalt meg det der med Gerhard. Gerhard? Ja, at dere ikke snakker sammen. Han vil deg jo godt. Han er jo din venn, Jonas. En venn prater ikke bak ryggen på deg. Nei, men hva er det du driver på med da? Jeg sa. Ikke bland deg opp i dette her. Ikke din business. Business? Jeg er kona di. Jeg er god. Spis for litt frukt her i huset.
Hej. Så klarer du det der? Hva da? Jeg kunne aldri ha spist den sånn. Jo, det er bra. Det renser systemet. Alt bra med deg? Det er bra. Det er bare sånn, ja. Jeg tenker jeg blir lam på mitt hjem. Du har lyst til å reise igjen? Ja, jeg har ikke lyst til å bli av med huvudet i alle fall. Kan du aldri reise igjen? Det får vi se. سلام چونی برم بوله باشی ممنون بازه چونه ممنون چیت کرده بوده گالا اوشتنی پیم کنی بخصم که بخصم که بخور بنده بود دنر تسیر دیوانه که پیم کنی جیانش شیوه اینیه اینشالله بخصم ده که باشد برم جن بازم نکتی دی بی اینوه موفق بی برم جن ممنون دفیس Hva sa han? Ja, du vet, det er ramadan. Man får ikke äta. Bare på natten. Jeg klarer ikke å glemme ulykken. Jeg så alt sammen, jeg. Det må være vanskelig å leve med det. Selv fordi jeg tenker at jeg kanskje kunne gjort noe. Hva da? Jeg sto jo bare noen meter unna. Så du hvem som kjørte? Nei. Ja, hvis du sto bare noen meter unna? Det var en mann. Hvor gammel? Jeg vet ikke, 40. Prøv å huske. Er du journalist? Nei. Jobber i radio. Nei, hvordan så han ut? Jeg vet ikke, sier jeg. Jeg husker ikke. Ja, men du må. Det er viktig. Jeg har stått her allerede i en time, jeg. Og blitt intervjuet av Dagsrevyen. En time, vet du hvor mye jeg fikk i sendtid? 3 sekunder. Og det jeg visste, hadde jeg holdt kjeft. Du, nei. Du, vet du hva jeg risikerer? Fordi at du husker feil. Jeg husker jo noe, da! Jeg husker! Jeg husker han var høy og lys. Han kunne vært broren din. Kommer denne her fra daglig leders kontor? Ja.
i landet. For det består av vulkaner. De høyeste stikker 2100. Det var han. Jeg visste hele tiden. Jeg var sikker på at det var han. Hvem da? Espen. Det var han som kjørte den gutten. Hva er det som... Ja, bilen. A8. Så jeg glemte igjen avisen i bilen min den dagen. Ja, så fant den igjen på Espens kontor. Avisa? Ja, jeg setter jo alltid ringer rundt bilannonsene. Ja, men skjønner du ikke det? Ja, men Espen kjørte bilen etter meg den kvelden, og så tok hun med avisen min inn på kontoret sitt etterpå. Ja, men hva betyr det? Espen er den skyldige, og dette her må bevises, og hvis ikke politiet greier det, så skal jeg gjøre det! Alexander, altså, gå inn på rommet ditt. Men jeg er ikke ferdig. Nei, men du kan gjøre mer lekser etterpå. Jeg kommer inn til deg etterpå, ok? Du tror ikke på meg, du. Hvorfor tror du det? Har han sagt at jeg ikke... Du tror ikke på meg. Du tror det er noe jeg finner på. Jonas, vær så snill. Du hadde da mistenkt meg hele tiden. Det er jo ingen her i familien som har mistenkt deg for noe som... Dere er imot meg! Må du faen meg ta deg sammen? Jo! Dere er imot meg! Jeg skal i fengsel! Skjønner du det? Du er jo helt... Du er jo helt... Du forstår jo ingenting! Hæ? Vet du hva? Hvis dere tror at dere skulle bli kvitt meg, så var ikke det den beste måten vi er inne på. Vet du hva? For dere lurer ikke meg. For jeg er for smart! Foreldrene dine er med på det der også? Ok, ok. Så det er sånn det har blitt en av drittfamilien! Men hvis dere tror at jeg er dum, så tar dere feil. Helt feil! For ser det sånn på meg? Jeg ser ikke sånn på deg! For er du redd? Hvorfor? Jonas, det er over. Vittnet går tilbake på forklaringen sin. Jeg snakket akkurat med politiet. Det er ikke vår bil. Saken er ute av verden. Hvor mye hadde du betalt han? Betalt? Hva er det du snakker om? Avisen. Du tok avisa mi! Du, jeg skjønner godt at du er forvirret, Jonas. Og alle har reagert litt for emosjonelt i denne saken her, det er sant. Men... Du tok avisa ut av bilen min! Du kan gjøre hva du vil, Jonas, men det vil ikke bringe gutten tilbake. Hold opp, Jonas. Herregud, Espen. Det var jo deg som drepte gutten. Hæ? Det var ikke meg. Det var deg. Espen, du kjørte bilen, og du betalte vittnet.
Hej. Hej. Hur har du hittat mig? Spurt i butiken. Ja. Kom in. Vet du, det verste er å ikke vite hvem som har begått forbrytelsen. Altså, hvem den skyldige er. Men det ville vært mye, mye bedre for offerets familie. Forferdelig, ikke sant? Ja, det er hyggelig av deg å komme på besøk. Jeg beklager det. Jag får inte så mycket besök här. Kan jag sova här? Här? På soffan. På soffan? Ja, ja. Det är inte så bekvämt, men det är ju... Jag håller nog. Jeg er her.
Skal du reise bort? Ja. Jeg måtte åka tilbake til Irak. Baran, hvis du tror at du vil finne huset ditt og papirene dine, jag berättade ju för dig när jag flydde från Irak. Jag var inte ensam. Jag var med en vän, Azad. Vi studerade tillsammans. När vi kom till Jordanien, vi jobbade som galna. För att spara pengar till Europa. Efter 2 år lyckades vi med det. Men problemet var passet och visum. Det var tur att hans farfar skaffade pass och visum till Sverige. Ja, först blev jag väldigt glad för hans skull. Men sen blev jag avundsjuk. Jag var inte mig själv längre. Jag var helt desperat. Med en flygbiljett till Sverige visade jag hans pass vid passkontrollen. Ja, vi var väldigt lika. Ingen märkte bedrägeriet. När jag kom till Stockholm så fick jag uppehållstillstånd som politisk flykting. Resten känner du till. Du kan bli drept. Jag vet. Men det är på tid att lämna tillbaka passet. Ses. Ja, man vet aldrig. Tack ska du ha. För vad då? För den du är. Pass på dig själv. Jag ska tänka på de levande. Inte döda. Inte vara dum. Jag håller på att glömma. Kan du se efter min lägenhet när jag är borta?
Thank you.